Vi utnytter den muligheten som finnes i området til å koble storskalastrukturer mot småskalastrukturer. Hva slags småskala deformasjonsstrukturer finnes egentlig langs en forkastning med 200 meter sprang? På tett opp til forkastningen er det mulig å bore uten å komme i konflikt med det som vi kaller destruksjonszonen eller damage-zonen rundt forkastningen. Hvordan arter den seg i praksis? Ja, det måtte nå bli TDC. Jeg tror det er 3 kroner bit hadde stått og fanget litt her. En annen ting som er viktig er hvordan de små sprekkene, deformasjonsbåndene eller forkastningene er orientert i forhold til de store. Spesielt der store forkastninger møtes eller krysser hverandre. Det er et rekkesystem, og de ser så vidt flere plasser. De kan sitte seg ned til. Sprekket der, men det der er da hovedretningen, så er det den der som er tillegg, supplement. Hovedretningen her på deformasjonsbåndet sånn. Og så, ja, jeg glemte å si, egentlig det går noen den veien der også. Et av temaene som blir berørt flere ganger er hva som skjer med lag som blir foldet, bøyd, slept inn mot forkastninger. Vi vil se eksempler på at forskjellige typer lag, forskjellige litologier, reagerer forskjellig på den samme deformasjonen. Noen blir bøyd, noen forkastet, noen blir full av deformasjonsbånd, noen spretter opp. And they are mine.
just about. Leave your love to yesterday. We're more than your love to for me. When will love be through with me? I'll follow the night. Can't stand the light. When will I begin? Og buksene var av 34, 34, 34.